Godt humør her, Hårstad, sier du, men den vanligvis så sprudlende og charmerende Helene Marie Fossesholm var mutt da vi møtte henne i dag tidlig. Ja, så hun nekta å smile eller åpne munnen i det hele tatt i starten. Det var vår gode kollega i TV 2 som påpekte at hvorfor er du så mutt? Og da greide jeg ikke å holde seg lenger, åpne munnen, og bang, der kom hemmeligheten. Det var en tann som hadde ryket der, og hun prøvde å skjule det, greide det ikke. For hun er rett og slett for glad, for fornøyd til å på en måte kunne skjule det der. Nei, fy faen. Du skulle sett den andre. Nei. Jeg ser noen tanninger klokka 12, så det er bare så fint. Ja, få se da, hva resultatet ble. Få et smil. Fornøyd? Nei. Nei. Det er midlertidig, så det holder, ja. Absolutt. Det er noe annet ville vært ljug, men det er noe bedre enn et høl. Ja, få se. Altså, det, ja, jeg skjønner hva du mener.